Nå står jeg her med Westin Vetre Accessory Bag. Dette er en superfin bag i god kvalitet. Her får du en stor bag med store lommer både i toppen og på siden. Veldig lett å komme til med glidelås. Perfekt å ha verktøy, termos, alt av småting du trenger på fisketur. Jeg merker allerede på glidelåsene at dette her er god kvalitet. Westin er jo et veldig kjent og bra merke. Her har du da perfekte sånn strikklommer til å bare kile verktøyene nedi. Du kommer kjapt til, uansett. Inni baggen følger med 5 store og fine bokser. Disse her kan du justere veggene på alt sammen efter hva slags type sluker og baits du bruker. Den kommer i en sånn vannavstøtende stoff hele veien rundt. Og bunnen er en sånn gummibelegg som gjør at den ikke sklir rundt. Og med noen sånne tagger som alltid har feste. Baksiden også, litt gummibelegg. Perfekt å ha tackles eller store mengder med line da, som kanskje kan sure seg opp og havne litt overalt. Generelt så er dette her en veldig god bag fra Westin. Virkelig god kvalitet, og det er noe jeg anbefaler. Vi har kampanjedager, og Westin Vetre Accessory Bag finner du på shitfiske.no.